slippe opp enda mer. Herlig fart. Men Erik, catch up time. Solid rygg. Men Hilde! Rull ut, Hilde, alt du har. Ta opp litt mer fartlyder, litt mer. Ikke safe. Kom igjen, Alf! Slipp opp steget, slipp opp! Det nedoverbakke. Det går nedover. Løp med terrenget. Du og Lars, slipp opp. Herlig, Henrik. Der står til gull. Jobb med Lars, jobb med Lars. Jobb deg inn på Lars. Nydelig. Det Jonny, Jonny, herlig. Og så slipp opp enda mer. Tør også ta opp steg der, da. Flott. Kjør forbi, kjør forbi. Få se, Øyvind! Nydelig, Gaute. Morten Trøen, kom igjen! Er det overtråkk, Truls? Tråkket over? Få se, Morten, få se, Morten. Sterk avslutning. Heng på Bente! Camilla jobber hardt. Slipp opp, slipp opp. Du har fått is. Er det is du har der? Ok. Men Bent-Ove! Nydelig, nydelig, nydelig. Hold marsjen oppe av farta. Bite fast, Dagfinn. Harald dør! 30 sekunder. 25 sekunder.